år er 9. søndagskorpsets fellesmøtsting. Det varmer hjertet mitt å se alle som møtte opp her i dag for å være med og marsjere sammen som ett stort søndagskorps. Planen for dagen at vi stiller opp som ett stort korps, så marsjerer vi en runde rundt i byen. Thank you.
Pressant terre!